Rune Nilsen. Han har jo ellers ikke blitt satt på noen store prøver. Her han. Så Stefan Berlin I kontinuerlig oppvarming for start. Sittland veldig lenge før vi får et bytte. Blitt, ja, skal vi se hva som skjer her først, og en fantastisk redning av Reitmaier når Kristoffer Hæstad får foten på ballen foran målet. Det gjort et bytte på Lillestrøm også, nå skal vi bare se hva som skjer her, uten at det viser den eneste lystavle eller noen ting som helst. Se om Wehrmann og Rambeck får kontroll på denne, for det nemlig Magnus Povel. Svenske kraftspissen, her ser vi han, som har kommet inn for Aril Sundgård. En finte av dommertrioen. Her ser vi den store, her den muligheten til start for 1-1. Innlegget bra, går over midtunderli, der kommer Kristoffer Hæstad, så gjør Reitmaier en kanonredning og viser at de gamle fortsatt eldst.